Takk for det. Det var nære kjøring om kroppen, men det ser som at kanskje som har den foran Heddefersen, så skulle det Stakkås og Kjøres Hanna. Sjakov legges direkte ut i angrep, inn i angrepsposisjon og kjøretøyere langt, og hun går til angrep på lederhestene, men det er fortsatt det er kanskje det som en Bengt-Pettersen som leder foran da Sjakov, så tar da Kjøres Hanna fram og opp på tredje og Heddefersen på fjerde. Aston nærmer seg oppløpet for neste støyen, og det er fortsatt Ekerskætteri, hardt pressende ut på lenge, jeg har sjekket også. Igjen får da snart bare en runde av løpet her, og det er fortsatt Ekerskætteri foran Kætteri og Harde, Kjøres Hanna og Heddefersen. Da var det velopplitert for Ekerskætteri, som gjør at Sjakra, som da kommer og tar sporet foran Kjøres Hanna, men ja, tar de ikke tatt sporet, så Kjøres Hanna blir på sporet. Side om side har vi da Sjakra og så Kjøres Hanna. Det ser ut som at Kjøres Hanna er den som er sterkest her da, og de har satt seg hva ledet skal få for resten. Aston er inne på siste sving, og det er da Kjøres Hanna i til. Inn på strettet med Kjøres Hanna og Tore Rakkar i styrken. Har det kortet kvar ledet skal få Sjakra Vås. Og inn mot mål så har vi hest nummer 6 foran